Og dere vil! Kom hit da! Come at me, bro! I gamle tider var det slik at alle som falt i ærefull strid fikk leve videre etter døden. Se! Valkyriene kommer! De vakre som Odin har sendt for å vokte over alle krigere og bestemme hvem som skal falle i kamp. De henter oss! Valkyriene rir gjennom luften og gjennom vannet. Og alle de mest grusomme og blodtørstige krigerne får komme til Odin i Valhall. Ja. Mens Frøya, kjærlighetsgudinnen, hun velger seg ut de snille og gode menneskene som faller i krig. Men vi kommer selvfølgelig til Odin. Ja. Alle sammen. Ja. Til Odin! Til Valhall! Og her, her blir vi einherjer. Krigere som skal slåss side om side med gudene i den siste kampen. Og her kan vi drikke og slåss som vi vil. Nå teller jeg til tre. En, to, tre. Reis dere, einherjer! Det var god slåssing. Nå må vi ha litt mat og drikke. Ja, mat! Velkommen! Bacon! Ja! Det er den beste bacon! Gjort av Sanimer, den beste grisen! Grisen blir slaktet på nytt hver dag! Slik at alle krigerne kan spise bacon til evig tid! Ja. Men krigerne blir tørste også! Og hva er det vi liker best å drikke da? Mjød! Nå ligger de her igjen. Jeg tror dere må hjelpe meg å vekke dem på nytt. En, to, tre! Reis dere, einherjer!
Mer bacon! Det blir altså mer mød! Mer bacon! Ja, bacon! Bacon! Det vil ikke ha litt løvetann for meg til stedet nå. Skjønn oss om du andre inne. Men her er bacon til å stå ved solen. Ja, men det er sånn det er ordentlig fri... Ja, smak. Det er frittgående... Det er mye bedre dette her med økologisk. Slutt og tull! Hva med bacon? Ja, men det blir ikke noe bacon! Ingen bacon! Grisen er borte! Hva? Grisen borte? Hva? Det er ikke meg, jeg er ikke grisen! Nei, men... Vårt elskede svin er borte! Hva skal vi gjøre til du? Hvem er det som har tatt grisen vår? Hvem har tatt grisen vår? Er det du som har tatt grisen vår, kanskje? Skikkelig sulten, kanskje? Nei!
Nei! Der er den! Bacon! Det var veldig moro! Var det moro? Ja! Skal vi veke dem opp? Ja! På tre! En, to, tre! Reis dere, Einar Jør! Jeg hyser meg ikke ned, Leir! Det er klart vi kan slåss. Vi vil også ha litt moro. Ja, det er betingelsen. Hvis dere kan slåss i strid. Du kan slå han. Ah, ja, stakkars gris da! Vi får vel vekkere opp igjen! Nei! En siste gang! Ja! En, to, tre, vekk! Reis dere, Ein Herjar! Og etter dette, seerne, Heidrun, være med og slåss hver dag! Og Ein Herjar gikk aldri tom på hverken steiken eller lyren igjen! Ja. Schau mir!